sammen, Ellen her, og i dag ser jeg her med... Pappa! Hei! Og vi skal ut og kjøre bil, eller jeg skal ut og kjøre bil, for første gang i hele mitt liv! Jeg fylte 16 i dag, den 26. juni, og skal ut og kjøre, så ja! En veldig viktig ting som må gjøres når du skal ut og kjøre, det er å sette på Ellen! Hvor er gassen? Ellen, dette kalles nøkkelgassen til høyre. Ok, hva skjer hvis jeg trykker? Nei, bilen har ikke startet, så det går bra. Midten av bremsen. Ok. Og den til venstre, det er kløtsjen. Og så har du beltet, som er det første man tar på. Litt til. Slipper du. Kløtsj ned. Ja. Venstre opp. Sånn, ja. Slipp. Sånn, ja. Ja. Hvorfor er hånden din borte fra rattet? Sånn, ja. Ok, da kan du kjøre ned til hjørnet der borte. Takk, men skal jeg slippe kløtsjen? Ja, sakte. Hva skjer hvis jeg ikke slipper på? Så hører du på motoren. Nå. Kverter du motoren. Så. Og det er samtidig som jeg slipper kløtsjen? Nei, bare sett den inn i flettingere. Nå, nå. Slipper du det. Slipper du. Så vrir du på rattet. Vri på rattet. Vri på rattet. Sånn, ja. Skal vi helt vent? Helt til? Sånn! Ja, nå kverter du motoren. Nå slipper du. Syre gass. Sånn. Så kjører vi ut rundt. Rundt. Nå kan du ta inn kløtsjen, og så bremser du. Innen kløtsjen, helt inn. Og så bremser. Sånn. Nå går bilen, ja. Sånn, så starter du, setter den fri og starter på nytt igjen. Jeg håper bremsen ikke blåser. Ja. Håper det. Mm. Hva skjer hvis du trykker på gassen da? Trykk på gassen. Trykk på gassen. Nei. Sånn. Klarte den første steget. Nei. Ja, vi kjører rundt. Så må det opp. Nå skal vi se hvordan det blir bulk i en sånn boks. Nå kjører vi ned i vann. Nå! Sånn, så lager du større sirkler. Nå blir det mindre sirkel. Mm-hmm. Stor sirkel. Stinger det? Kangaroo. Jeg får ikke til lenger! Jeg får ikke til! Sånn, da har vi nesten ikke kommet ut av veien. Brems betyr brems. La oss starte opp igjen. Ja, slipp bremsen. Sånn, ut. Ta foten av kløtsjen. Natt. Ja. Vi kjører på vei. Ja, du kommer til å bli trygg i trafikken. Mm-hmm. Nå er det noen biler foran her. De står parkert. Ikke treff dem med deg, trener, er du snill. Da går du ut i veien. Kjør ut i veien. Ut i veien før det smeller. Takk, sånn, ja. Og så kjører du forbi bilene. Ja, forbi bilene. Sånn, ja. Vi er fortsatt levende. Ok, fortsatt på veien. Mm, pass på så det ikke kommer bil fra høyre nå. Vi gjør klar for å bremse. Du skal ikke bremse. Ja, mm, stopper den her, tar du kløtsjen inn. Og bremser, og ruller helt frem til kanten av veien. Så må du se til høyre og venstre. Kommer det noen biler? Nei. Nei, da svinger du til venstre. Bakke. Ok, da skal jeg gasse. Gi gass. Sånn, så stopper du bilen. Da slår du motoren. Ja. Vi lever! We're alive. Vi snakkes i neste video, folkens. Bye!